Kjetil Roman heter jeg. Jeg jobber som organisasjonssjef i den organisasjonen. Og Norsk Sangforum er altså en av de nasjonale kororganisasjonene i Norge. Det betyr at medlemmene våre, det er sangkor for hovedsakelig på voksne mennesker over hele landet. Og nå har dere fått gjennomslag for et prosjekt fra Kreativt Europa, der dere skal være prosjektledere. Fortell om det prosjektet, hva handler det om? Ja, vi har vært så heldige og fått tilsagn om støtte fra Kreativt Europa. Dette er et prosjekt som, hvor vi samarbeider med partner i fire andre europeiske land for å finne modeller og eksempler på god praksis for å legge til rette for korsangere som har spesielle behov. Og spesielle behov kan være så mye, men og de ulike partnerne jobber også med forskjellige typer av behov. Så vi er altså en koordinerende organisasjon her i Norge. I tillegg så har vi da partnere i Irland, i Tyskland, i Nederland og i Frankrike i dette prosjektet. Og når dere da leter frem disse partnerne, hvordan gikk dere frem da? Vi er så heldige at vi er aktive medlemmer i en internasjonal nettverksorganisasjon, altså en paraplyorganisasjon for organisasjoner som jobber med kollektiv sang, altså ikke bare kororganisasjoner, men organisasjoner som er involvert i at folk kommer sammen og synger sammen. Og derved så under en konferanse i november 2022 så startet vi dialogen med en del potensielle partnere, og så har vi brukt dette nettverket til å søke opp andre aktuelle partnere til vi nå fikk denne sammensetningen av fem organisasjoner plus institusjoner i disse landene. Og dere søkte, og dere lyktes, og derfor så spør jeg på en måte, hvis du skal gi tre råd til potensielle søkere fra Kreativt Europa, hva vil du si da? Hold fingeren på knappen hele tiden, altså vær aktive, sørg for å være til stede hele tiden i dialog med partnerne og i dialog med Kreativt Europa. Så å være aktiv og være til stede og reagere raskt på henvendelser både fra partnerorganisasjoner og fra forvaltningen er det første rådet. Stille spørsmål er kanskje det neste rådet jeg kan gi. Det er mye terminologi som skiller seg fra hva vi er vant med i Norge. Det er en måte å bekrefte dokumenter på som er annerledes enn det jeg har vært vant med. Så da er det rett og slett å stille spørsmål til prosjektoffiseren og til hele hjelpeapparatet. Så vær på hånden hele tiden. Still spørsmål og finn gode partnere å samhandle med. Finn partnere som så å si har samme blodtype, altså hvor en kan kommunisere og forstå hverandre rett. Det tror jeg er viktig. Hvis du skulle si hvorfor norske organisasjoner bør jobbe utenfor landet, hva vil du begrunne det med? Verden er mangslungen. Det er lærerikt å samhandle med andre organisasjoner i andre land. Jeg lærer veldig mye av de organisasjonene jeg har kontakt med rundt omkring i verden. Og jeg får mange ideer til hvordan vi kan videreutvikle min organisasjon og min organisasjons aktiviteter her hjemme. Samtidig så er det godt å dele det en kan selv med andre, også utenfor landets grenser. Så jeg synes organisasjonen min vokser på dette internasjonale samarbeidet.